Tom Arjen Støle og Kvås. 36,5 meter i fra omgang min. Start nummer 54. Her kommer en utfordrer. Tom Arjen Støle fra Kvås hadde 36,5 meter i første omgang. Start nummer 54. Ser ut som Rune Velter gjør seg klar i alle fall. Det er noe film. Må vi juble litt. Det er ikke ofte vi har besøk av landslagshopper i bakken her. Så vi ser hvordan den er jaking. Ser litt betenkt ut. Dette er altså Rune Velter som tok sølv i VM i skiflyvning med et hopp på 243 meter. Her kommer de begge to nå, Anders Fannemel. Sammen og Rune Velter, det blir historisk. Her kommer Anders Fannemel altså. Strålende, det er gutter som har balanse. Finne balansen. Sølvvinneren fra skiflyvnings-VM. Ja, ja, de har balansen, de gutter. Strålende. Det går litt spennende ut dette her.